Ja, jeg har kalt dette kåseriet som det vel blir for mennesker jeg møtte. Og da jeg litt redd for at det skal handle mye om meg. Og ikke de med mennesker jeg møtte, men det jo bare sånn at da må jeg nesten si litt om meg selv også, for ellers så blir det ikke noe mening i dette her. Så det får dere bare ta som det Jeg begynner med begynnelsen. Jeg vokste opp mellom fjell og fjord, sånn halvveis inne ved Sognefjord. Og det noe helt annet. Og nå må jeg si med en gang at hvis det skulle være en sogning eller to her, så ber jeg om unnskyld med en eneste gang at jeg ikke bruker målet mitt. Jeg kan det, men jeg så lite vant til å snakke det akkurat nå. For språklig sett så jeg miljøskadd. Jeg har bodd så lenge på Østlandet at liksom, det er litt vanskelig for meg. Jeg litt flau over det der, men det ikke noe å gjøre med det nå. Men jeg har vært misjonær, som det ble sagt. Og da lærte jeg at man måtte lære hedningespråket. Og det vil si man bruker det språket som de bruker der man og da har jeg gjort det slik da. Men der inne i Sognefjorden der er det vakkert, og du verden så vakkert der. Men så er det trangt. Og jeg husker som ung så tenkte jeg at skal jeg aldri komme meg ut av dette her fjelllandskapet? Skal jeg aldri komme meg over fjellet liksom? Jeg kjente meg igjen i denne Bjørnstrømsropa. Undrer meg på hva jeg får å se over de høye fjellene. Og samtidig så våkner det som etter hvert ble et klart misjonskall i meg. Jeg tror ikke jeg var begynt på skolen en gang. For det slo ned i meg at jeg skulle bli misjonær. Og det forsvant aldri. Og allerede den gangen så var det Madagaskar som sto i huet på meg. Og hele utdanningen min og alt det ellers gjorde, det sikta på misjonærtjeneste. Utferdstrangen, den ble forsterket på en måte. Både hadde lyst ut, og så var det dette mensjonen, dette med utferdstrang, og vel vestlendinger, det noe spesielt, helt fra vikingetiden. De reiste jo til Island og Grønland og overalt. For meg, eller oss, ble det da Madagaskar. Jeg fikk anledning til å gjøre det som både bestefaren min, farfaren min, og faren min hadde drømt om og ønsket. Nemlig å studere teologi og bli prest. Så var det jeg i tredje generasjonen som fikk gjort det. Veien gikk gjennom 4 års studium på misjonsskolen i Stavanger, den som nå heter Misjonshøyskolen, men så fint var det ikke den gangen. Og så avsluttet vi med et par år på Menighetsfakultetet i Oslo. Her og da tar jeg et lite sidesprang. Opp gjennom livet, i mitt yrkesaktive liv, så har jeg opplevd mye. Jeg har møtt mange mennesker. Høyt oppe på en hylle i arbeidsrommet mitt, så jeg nesten ikke får tak i det. Inne i mappet, der ligger et bilde av, jeg får se paven og meg, og ikke meg og paven. Ikke den nåværende, men han er koselige polakken, vet dere. Han har hilst på, det ser ut som det står i livlig samtale, men vi hadde fått beskjed om at vi skulle kalle han deres hellighet, eller og det hadde ikke lyst til å si, så jeg sa ikke et kløyve ord, jeg. Men det ser ut som at vi står i livlig samtale. I samme mappa ligger et bilde av der står Liv og jeg står og hilser på kongen på slottet, der har vi også vært. Og jeg har fått gleden av å møte innflytelsesrike mennesker i inn- og utland, prate med dem og lære av dem og mye sånt. Men det ikke det som teller, liksom. Det ikke de tingene, disse bildene, har ikke jeg engang kostet ramme på. Det like høyt oppe på skapet. Det som jeg husker, det møte med enkeltmennesker. Og jeg skal ta enkle hverdagsmennesker, egentlig, det det viktigste. Og det det jeg skal prøve å ta fram litt i kveld, og håper det kan ha litt interesse. Og da begynner jeg med begynnelsen. Jeg begynner med tida på Misjonshøyskolen, eller Misjonsskolen. Vi var ikke så mange som begynte den gangen. Vi var 6 stykker, og så kom noen til, så da vi var ferdige var vi 8. Og vi gikk der i 4 år. Og vi hadde noen fantastiske lærere. Noen av dere har jo kjent Erling Utnem, for eksempel han var en av dem. Håkon Haugs og Christian Tidemann Strand. Og så var vi 6 kamerater som bodde sammen i internat. Vi spiste sammen, vi studerte sammen, og vi ba sammen. For vi ba mye. 2 ganger i uka så var vi nede i kapellet på misjonsskolen og hadde bønnemøte.
Og vi delte gleder og sorger med hverandre, og hadde begge deler. Og nå er flere av vi borte og døde. Og vi som er igjen, vi er blitt gamle menner. Men så er det ble knyttet vennskapsbånd som har vært hele livet gjennom disse årene, disse 6 årene vi var sammen. En av dem heter Bjørn Due. Og noen av dere husker jo han. Han ble misjonær i Kamerun, og senere i livet ble han biskop i Stavanger. Han var jo litt av en ledertype den gangen også. Og han foreslo at vi måtte be om å få flere. En av sorgene var nemlig det, at det var så få som meldte seg til misjonærtjenester den gangen. Det var vanskelig for fattige folk som skulle begynne med misjonsskolen. Og så foreslo Bjørn at nå får vi be konkret. Nå ber vi om 15 stykker. Og vi drev på og ba om 15 stykker. Jeg må jo si at det var ikke noe særlig. Jeg hadde ikke noe sterkeste trua, tror jeg. Men vi ba, og vi ba, om 15 nye studenter. Og så dro vi. Og høsten så begynte vi på menighetsfakultetet da, for å slutte av dette studiet. Og så kom Norsk Misjonstiden med en reportasje fra misjonsskolen. Det var tatt opp 15 studenter. Det ga oss jo noe liksom å tenke på når det gjaldt dette med bønn. Ja, så nærmere disse utreise, jeg måtte først innom militæret med feltrest og møtte mange fine gutter der, både oppe i Hønefossområdet og oppe i Troms, men så skulle vi reise. Og så viste det seg at det var et lag, en forening borte i Bergen, som hadde bestemt seg for at de ville lønne en misjonær. Bergen Kristelig Landsungdomslag etter det. En liten flokk, egentlig. Vi reiste bort, Liv og jeg, og hilste på det, og var med på det. Jeg var med på en misjonsfest der, og vi lærte noen av navnene. Og i alle de årene vi var misjonærer, og litt i ventetiden senere også, så betalte de lønna vår. De sendte brev til oss, og de ba for oss, ikke minst. Og vi hadde en krevende periode der, det var mange andre som ba, og vi hadde en krevende periode med mye sykdom den tiden. Og det var en utrolig styrke å vite at der sitter det folk som vi nesten ikke vet navnene på, og så ber de for oss. Det var utrolig fint å vite og tro det. Og jeg får faktisk ikke lenge siden jeg fikk en telefon fra en av disse her damer som var med til landsomgangslaget, som nå liksom innskrenket enda mer, og som fortalte at ja, vi husker det ennå. Og det er jo utrolig fint. Ja, dette blir jo sånne korte, sånn 7-mils-steg gjennom historien vår, da, men det får ikke hjelpe. Vi dro videre da, var vi litt tre, til Paris, til å lære fransk. Og hadde leilighet i Paris i 6-7 måneder faktisk, og gikk på en skole der det var bare utlendinger. Og skolen var grei den, det var profesjonelt og alt det der, vi lærte grammatikk og vi lærte ordbruk og sånn, men det vi ikke fikk så mye av det var også å snakke med franskmenn, som kunne øve oss liksom i å snakke skikkelig fransk på en eller annen måte. Det manglet vi. Så løste det seg også. To pensjonerte lærerinne, en like ivrig katolikk som den andre var ivrig lutheraner. Vi kjente ikke hverandre. Ene bodde i blokka der vi bodde. De åpnet stuene sine, og så kom vi inn der, og så fikk vi sitte og snakke fransk. Og lese litt, og prate litt, og lære litt. Og det var jo kjempefint for oss. For å lære et språk er jo ikke bare å lære grammatikk og gloser og bøyningsmønster, men dette å prate igjennom ting, og det fikk vi gjort gjennom disse to damene, og det husker vi med stor takknemlighet. Så var den tiden slutt. Og så dro vi med lastebåt fra Løhavet til Madagaskar, 7 uker på båt. Misjonen hadde ikke råd til å sende oss med fly. De hadde råd til å la oss få vente der nede i ukevis før vi reiste, og få forkortet språkstudien på Madagaskar. Men det var dårlig med penger i misjonen, så vi satt i 7 uker på en lastebåt og opplevde litt av hvert. Og så kom vi da fram til en havneby på Madagaskar og tok fly opp til hovedstaden. Og der kom vi litt uventet på dem, så de visste ikke at vi kom. Men jeg greide å finne fram til en telefonkatalog på flyplassen og fikk tak i en kollega i hovedstaden som ble vi hentet. Og den som var med i bilen, det var han som skulle lære oss gassisk. Og han ville begynne dagen etter. Og
vi var jo trøtt og reisesjuk og sånn, var ikke opplagt å begynne på et nytt studium, men det var ikke snakk om, vi måtte begynne dagen etter. Man ville forresten gjerne lære noen norske gloser også, og den samme karen, han kom senere til Norge og tok landbrukseksamen på Ås og ble styret på denne jordbruksskolen som misjonen hadde vært med å bygge opp på Madagaskar. Men det var vi som lærte han det første ordet på norsk. Og han begynte da. Og han begynte hver eneste gang med bønn. Og etter 3-4 dager så ville han at jeg skulle be på gassisk. Da visste jeg ikke hva jeg var. Så spønn skal dette bli. Og det var en utfordring, og nå han hadde sagt at jeg kan dreve på litt, så da jeg hadde ikke tenkt å si det, men det var en utfordring på det språket der. Og det var at pronomenet vi, altså vi, det hadde to forskjellige ord. Det ene ordet, det heter Isicha, og det vil si Isicha, det er alle vi som er her, det var inkluderende. Det andre var Isahai. Og det er vi, da er det bare vi som sitter på den benken liksom, eller vi. Og det var en fallgruve uten like, for når vi ba så kunne vi si til Gud at du og jeg er noen store syndere liksom. Og det gikk jo ikke an, så det var noe av det første vi måtte lære, men det var mye annet også. Og hvis det er noen sovninger her, så kan jeg trøste dere med at avlyden, den var veldig viktig i gassisk språk. Jeg skal ta en liten prøve på det, Johannes 3,16. Fattu izau, nu nitiavan andre mann, draizoton tolu izau. Nu menin izanan ilahi tukana, batsi huveri, seire hetra minu asi, fahanna fjeina når man rakker seg. Den skjønte dere. Det var Johannes 3,16. Men vi kom da i gang etter hvert så smått. Jeg husker første gangen jeg skulle forrette i gudstjeneste. Jeg tørte ikke preke. Men jeg husker også første gangen jeg skulle preke, da hadde jeg fått den lokale presten til å lese igjennom manuskriptet mitt. Og så hadde de noe lignende som de hadde i norske liturgien, for den gangen så, når man hadde lest teksten, så skulle man be denne bønna, Hellige Far, hellige oss i sannheten, ditt ord er sannhet. Det hadde jeg glemt å skrive opp. Og det var bare hva jeg sa, det vet jeg. Jeg sa i alle fall amen til slutt, så jeg fikk folk til å sette seg. Men det var en stor opplevelse når man etter hvert kunne holde en andakt, lede et styremøte, og etter hvert tale og forrette og forkynne på gassen. Det var fantastisk flott. Og jeg husker, vi hadde ikke vært der så veldig lenge, du vet, der nede så spør de ikke om hva, de bare peket ut. Da ble jeg peket ut til å lede et misjonsmøte, for det var faktisk i hagen der vi bodde den gangen på Anser og B. Og der var det dratt ut et svært amfiteater til sånt bruk, og de påstod at det var bortimot 10,000 mennesker der. Og jeg stakkars nye menn med nye misjonærer skulle lede det møtet. Og jeg husker hva jeg snakket om med Gafane, men jeg husker at jeg sa at det er ikke frelse i noen annen, for det er ikke noe annet navn ditt under himmelen som vi blir frelst med. Det var teksten min en gang, men det husker jeg. Ja, etter hvert så ble jeg en slags prost der også. Ikke akkurat lik, de kalte det distriktstyrer. Det første distriktet jeg fikk, det hadde 10 prestegjeld. Året etter fikk jeg et nytt i tillegg. Tredje året fikk jeg enda et nytt, så jeg var trippelprost. Og året etter fikk jeg ansvar for cirka 20 prester, jeg tenker. Og et par hundre menigheter, nesten. Og et par hundre medarbeidere som jeg hadde lønningsansvar for, fordi jeg var kasserer for New York, hadde ikke regnemaskinen engang. Og så bestyrte jeg en bokhandel, og så ble jeg siste år også prest for det norske med norske konfirmanter. Så vi hadde jo litt å gjøre. Og det ble mange reiser, mange turer, ofte en uke om gangen. Og det var litt tøft for liv, for at vi satt med unge som ikke var så veldig frisk alltid. Det var ikke noen mobiltelefoner og noen sånne greier der, så det var faktisk litt spennende å komme hjem igjen. Men jeg fikk veldig respekt for de gassiske kollegaene mine. Lite lønn hadde de. Og ikke alltid fikk de den i gang, for det var avhengig av så mye for det som kom inn i offer og kollektiv, for de fikk ikke noe støtte til lønninger. Og katekister og andre, jeg bodde i heimene deres, og jeg fikk ofte det beste stedet de kunne gi meg. Jeg husker en gang, jeg hadde bodd der i uke, og så hadde jeg med meg, det var jo dette med maten da, naturligvis. Det var
Det var ris og kjøtt tre ganger om dagen. Og da sa jeg at jeg er nødt til å ha med noe brødmat selv. Og så hadde jeg med matkiste, og så var det en kveld jeg hadde fyrt under primusen min og skulle begynne å lage kveldsmat. Så kommer prestekona inn. Og så ser hun at hun holder på å koke vann til kaffen til neskaffen. Og så sier hun, men kjære deg, kan ikke jeg få lov til å koke kaffevann til deg en gang? Og sa hun, jo kjære deg, sa jeg kan. Og så kom hun inn med kaffen. Så ba hun bord med. Og så sa hun, ba om at Gud måtte velsigne meg som hun kalte far og mor. Enda jeg var jo mye yngre enn henne. Og det jeg hadde å gi ham, selv om det bare vann seg. Og ja, det var mye, jeg kunne fortelle masse, jeg kunne drepe en timesvis å fortelle om dette. Men det var utrolig spennende. Jeg skal fortelle en mathistorie til. Det var en gang de kom et sted der verten var så opptatt av hvordan han visste at vi nordmenn var glad i poteter. Og det dyrka de selv, de likte det ikke, så de brukte det som det var ris og kjøtt. Og jeg måtte gi en detaljert opplysning om hvordan man kokte poteten og alt mulig sånn. Og så tenkte jeg, nå får jeg sikkert poteten til middag. Men der kom høna og risen inn som vanlig, og jeg glemte hele poteten. Like til vi var ferdige, hadde spist noe godt mett, så kom desserten inn. En stor skål med nykokte poteter. En annen historie var jo jeg drakk jo kaffe sammen med kollegaene mine. Og de var veldig glad i søt kaffe. De rørte sukker opp i kaffen, som ble kjempesøt. Og det så hadde litt hygiene. Jeg var jo litt opptatt av hygiene, for de brukte skjeene sine opp i sukkerskåla, og jeg tenkte at det der vil ikke jeg ha. Men så lurte de så fælt på det der med kaffe, at de ikke skulle ha sukker i kaffen. Så kom jeg til å fortelle dem at ja, men vi bruker sukker, vi også sier, vi har noen sånne firkanter små biter. Det har jeg sett inn i byen, sa jeg. Og hvor jeg kom i det distriktet senere, hadde jeg kjøpt en kiloboks med sukkerbiter. Jeg trodde nok sukkerbiter etter meg i mange år deretter. En som jeg skal nevne spesielt, han hette Norbert. Han var med i distriktstyret. Og da jeg skulle, hadde ikke vært fast misjonær der, jeg hadde vært tilknyttet andre. Vi var den første misjonærene som kom dit i Sonindrani, som det heter. Og skulle styre det. Vi bodde ikke der, men vi skulle bestyre det distriktet. Og det var litt stas til oss, sin egen misjonær, for noen i alle fall. Og han Norbert, han hadde vært kokk et eller annet sted, eller i alle fall arbeidet i et fransk kjøkken. Og han hadde sagt på det styremøtet at jeg kan ikke preke, jeg kan ikke sånn, men jeg skal sørge for mat til noen misjonær. Og ofte når vi kom, så veldig ofte, så hadde de leid inn Norbert. Og han skrev, han lagde de utroligste retter på en enkel måte, liksom de hadde. Hadde ikke stort annet enn grue med tre steiner som de sette gryta på. Og det var utrolig så mye godt han lagde. Og vi barn inn til oss en gang, fordi at vi hadde barnedopp. Og så ga jeg han en slump penger. Og nå ordner du som er selskapet for oss her, og så ordner det. Han holdt på å kverke oss med mat. Han hadde fått så mye ut av de pengene at det var ikke måte på. Norbert, han husker jeg med stor glede og stor takknemlighet, for han gjorde oppholdet vårt veldig all right, liksom. Han skrev med ny jobb. Han hadde revet lapper av en kladdebok, og så skrev han med ny på fransk, og satt på en pinne. Og godt var det han lagt. Ja, jeg kunne fortelt mye om Madagaskar. Vi dro hjem igjen etter seks år, nesten i alle fall. Og jeg skulle ha studiepermisjon, for jeg skulle tilbake og hadde fått en stilling som jeg hadde ønsket meg, nemlig å undervise på presteskolen der nede. Så kom jeg hjem igjen, og så ble jeg syk. Og heldigvis var det jeg som ble syk, og ikke guttunger eller noe annet. Og det var en rar dag, der sto en lege over senga mi på Ullevål og sa, du bør ikke reise tilbake til Afrika. Det var veldig rart, så det ble ikke noe mer Madagaskar. Jeg har aldri vært der siden heller, for jeg hadde ikke lyst til å reise ned dit som turist. Så ble det prestetjeneste igjen. Det ble etter litt venting og opp og ned. Det ble seks år oppe i Oppegård. Så ble det 13,5 år i Rolvsøy, der som Hans Nilsen Hauge er født. Og de 9,5 siste årene var jeg domprost i Fredrikstad. Jeg hadde med meg en del fra Madagaskar. Noe av det jeg var litt opptatt av der, det var å gå på husbesøk.
gikk og ville alltid gjerne gå inn og besøke folk, og det litt tilbake til Madagaskar. Vi hadde gått en lang tur en gang til fots og kom inn et sted, og så var det litt rituelt da. Så vi leste et bibelord, og vi ba i bønn, og så pratet vi litt etterpå, og så sier en av verden at, ja, men her har det vært misjonær før, sa han. Ja, hvem var det da, sa jeg? Dette var langt ut av heita. Så sa han et navn på en kvinnelig misjonær som jeg kjente, og hadde vel vært der 31 år tidligere, tenker jeg. Da tenkte jeg, dette er interessant. Dette er viktig. Det husker jeg et sånt besøk 40 år etterpå. Og da fortsatte jeg med det. Og det fortsatte jeg med hjemme også. Som prest så har man utallige muligheter. Jeg har vært inne i hundrevis av hjem. I forbindelse med barnedåp og snakket med lykkelige foreldre. Eller ulykkelige for å kunne være noe gærent med ungene. Jeg har vært og snakket med brudepar. Og jeg snakket med sørgende. Og det har vært veldig, veldig interessant, lærerik og fint, synes jeg. Så har jeg satt meg i huet at så sant det mulig, hvis ikke det er for mye unge bråk og alt musikk og sånt inne, så skal jeg prøve å avslutte et sånt besøk med bønn. Og det gjorde jeg. Og noen ganger, jeg husker en gang, det var en mor som var alene. Og det var et land som ikke var helt bra med det barnet heller. Og så ba jeg i bønnen for den ungen. Og så så jeg, hadde jeg lukket øynene med meg, som man gjør når man der. Og så så jeg opp, og så så jeg at det satt store tårer i øynene på moren. Så jeg tenkte, kanskje det første gangen noen ber høyt for dette barnet. Og jeg kunne fortsette å fortelle, men husbesøk, det har jeg tro på. Og jeg husker en gang, det var den gangen, så måtte de krevde jo statistikk av oss også, vet du. De skulle skrive opp alt vi gjorde. Jeg husker en gang med juletider, da hadde jeg hatt 60 husbesøk i desember. Og da var jeg så trøtt på julafta at jeg holdt på å sovne hjemme. Jeg skal ta noen eksempler. Hvor lenge har jeg holdt på noen ganger? Nei, det var 20 minutter igjen. Jeg traff opp i Oslo en kar som jeg ble oppmerksom på. Det var kona han som gjorde meg oppmerksom på at kanskje du kan ta en tur inn til han. Jeg traff en gammel gubbe. Enkelt hjem, som hadde opplevd mye vondt. Han hadde hatt tre døtter, og han hadde mistet alle tre. Til slutt så døde kona også. Men vi satt der og pratet mye, og snakket, så sier han en dag, du, det står mye rart i Bibelen, du sa. Ja, det gjør det seg. Jeg vet det, jeg sa, for jeg har lest igjennom Bibelen tre ganger, jeg sa. Og det er mye jeg ikke forstår. Ja, jeg måtte jo innrømme at jeg forstod på alt jeg heller. Nei, men du skjønner, dere har lært noe om, sa. Og så kom det noe god teologi. Når du leser Bibelen, så skal du gjøre akkurat som når du spiser fisk, sånn. Og det var før disse ferdige filete fiskestykker, det var mest det var bein og skinn på fisken. Da legger du til side det du ikke kan ete, det legger du vekk, og så leser, og så spiser du det som du kan fordøye. Det synes jeg var en god praktisk måte å lese Bibelen. Det lærte mye av. Vi snakket om bønn. Det gjør ikke noe med å si navn, for han er død for mangfoldige år siden. Jeg husker han med storlede Ola Ødegård. Han var over 80 år da jeg ble kjent med han. Han var en bønnens mann. Han hadde hørt til i Misjonsforbundet, men han var også aktiv i menighetssammenheng. Og når vi var hos han, da var det ikke snakk om så veldig mye om og menn om andre ting. Det var om kristenliv og bønnen og sånne ting. Og jeg vet at han ba for oss, prestene. Så var det en gang vi hadde noen konfirmanter som vi sleit litt med. Konfirmanter kan jo være litt av hvert. Da ringte jeg til Jan Olas og sa, vi har konfirmanter på onsdag og fredag. Nei, det var det ikke. Tirsdag og torsdag. Kan ikke du be for oss da, sier jeg, for at vi trenger det nå? Jo, da sa han, det skulle han gjøre. Og jeg fortalte konfirmanterne der, nå sitter en mann som er nesten 90 år og ber for dere her, og ber for oss, og det gjorde faktisk inntrykk på det. Og så ringte jeg året etter og ga han timeplan. Tredje år, og så glemte jeg det. Da ringte han selv, og så spurte du, når dere har konfirmanter, jeg må være med på dette her. Og så ble jeg skrøpelig, og ble nesten blind. Og siste gangen jeg så han, det var på menighetshuset på Kolbotten. Da gikk jeg bort til han, og så så ikke han meg, for han så jo nesten ikke. Og så sier jeg, god kveld, Ola. Hvordan er det med deg? Og er det du, sa han, da? Ikke noe utenom, sa han. Og er det du, sa han? Ja, du vet, når jeg snakker med Gud nå, så orsker jeg ikke så mye som før, sa han. Men når jeg tenker på deg, så ser jeg bare Per. Og da vet han hva jeg mener.
Det er noe av det fineste noen har sagt til meg noen gang. At det var en som nevnte navnet mitt for Gud. Og regnet med at da visste Gud hva han mente. 20 minutter. Har dere tenkt på at en vitsetegning kan føre folk til Gud? Har du opplevd det noen gang? Jeg vet ikke om du ser den der. Jeg fikk tilsendt noe sånt, jeg skal stildre deg litt. Det er en kar som står og ser i speilet antaklet på morgenen. Han ser helt elendig ut. Kjekk, stubber og alt ser helt, marode ser i nedøst. Han var helt sånn elendig. Og ser seg i speil. Og så står det under, husk en ting, Gud elsker deg. Jeg fikk sendt det der i posten en gang. Og så tok jeg noen kopier. Og så hadde jeg kontor på rådhuset da, og så like langt unna var det en av etatssjefene i kommunen som var der, og han var vestlending han også, og vi fant hverandre på en måte, bortsett fra at han virket ikke som han hadde noe interesse av kristendom. Men tilsynelatet han, men jeg ga han den der. Og så glemte jeg hele greia. Så ble han syk, alvorlig syk. Og så var jeg og besøkte ham, for vi var gode kamerater. Og da fikk jeg vite at han var et bønnebarn. Han hadde hatt foreldre som ba for seg da han var ung og sånn. Det visste ikke jeg før. Og så tok han fram denne tegningen for en skuff. Og sa han, den der, sa han, den er bedre enn mange prekener, sa han. Og da fikk vi altså til en samtale. Så ble han sykere og sykere. En av de siste gangene jeg besøkte han, da var han kom på sykehjem. Da sa han det at, ja, jeg tviler ennå, sa han, men tvilen blir mindre og mindre. Siste gangen la jeg handa på ordet hans og lyste velsignelsen. Så kommenterte han, ja, det var den aronittiske velsignelsen, sa han. Det var det siste jeg fikk gjøre for han. Og så bortsett fra at jeg forrettet begravelsen hans. Og så har jeg tenkt lenger etterpå, du verden altså. Tenk at han skal få møte deg igjen. Han skal få møte deg igjen. For han fikk det godt med Gud, på grunn av en liten tegning. Ja, sånn er det. Og så skal jeg slutte nå. Men jeg har en ting igjen. Mens jeg gikk på misjonsskolen i Stavanger, så fikk jeg, og da jeg hadde besteforeldre, Haugesund, så er det Haugesundere her. Og bestefar var alvorlig syk og døende. Og jeg reiste opp så fort jeg kunne. Og kom inn i kammerset der han lå, og der satt datteren hans, og noen søsken barna meg, og jeg hadde aldri sett et døende menneske før. Så han lå der og pustet tungt, og øynene lukket, og sa ingenting. Så ble det ventet av meg der som var teologestudent at jeg skulle gjøre noe. Så jeg tok opp testamentet mitt og leste et eller annet, jeg husker ikke hva det var, det var en salme, tenker jeg. Og så ba jeg i bønnen, og så ba jeg fader vår. Så sa jeg amen. Så åpnet bestefar øya sine, så sa han takk til. Det var det siste jeg hørte fra ham. Og jeg har fått noen ganger noen takkens ord for ting jeg har sagt eller gjort. Men aldri noe som kan sammenlignes med bestefars takk den gangen. Noen dager etter så døde han. Og i begravelsen hans så sa eldste sønnen hans noe. Han sto i båra og representerte familien. Vi har mistet han som ba for oss. Ja, vi hadde det. Men mange ganger har jeg tenkt på at bestefar sine bønner og alle andre sine bønner som har gått bort, de er jo ikke borte. De er der, og de minner Gud om oss den dag i dag. Og derfor tror jeg at dette med å be for hverandre er noe av det viktigste vi kan gjøre. Det blir ikke borte. Bønnene forsvinner ikke ut i verden. De er der og minner Gud om oss som det blir bedt for. Og da får det være slutten her. Det var en hurtig toppsreise gjennom et langt liv, men det får så være. Takk for oppmerksomheten. Ja.